Ære være Laziness. Alright, la oss starte. For jeg trenger å lage et hjem til denne ensomme vennen her. Men først, et nys. Jo, jeg vil gjerne lage et hjem til denne lille vennen her. Og han er ikke liten. Jeg trykte på feil verden, ok, men nå har jeg visst lyst til å spille litt Last Hope. Medans vi venter på den der, du vet, oppdateringen. Så gutten kan ikke ha for stort hjem. For jeg vil gjerne få lov til å besøke min lille venn her. Store venn. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok, så det der bør holde. Fordi da er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og det er 8. planken, holdt jeg på å si. Holdt på å sørge så. Og hvordan blir det her da? 1, 2, 3, 4, 5. Ok, så det er utmerket. Denne gangen et hjem som jeg kan besøke min godeste venn her. Jeg tenkte å pynte med trappen sånn som jeg gjort her. Ikke noe spesielt, men det er jammen med en stund siden jeg har laget et hjem til sånne søtnosinger som det der. Og så vil jeg jo egentlig mega gjerne gjøre, men det er en måte å gjøre det på, uten at det ser dumt og rart ut. Jeg har ikke glemt denne verden, ok? Nydeligst, så det jeg må gjøre etter hvert er å ta ned veldig mye bambu og holde på med det. Husker dere at jeg gjorde ferdig i fortet? Det kjennes veldig, veldig rart, men også veldig ok. Så jeg tenker at når en skiveoppdatering nå kommer, så kanskje jeg får lyst til å bygge et par bygg med de nye blokkene. Meget mulig. Jeg undres på om min verden har lidet av at jeg har hatt for mange spill på min PlayStation 4 Pro. Jeg vet ikke om det har noen ting å si. Altså noen ting å si. Men jeg undres likevel på om det kanskje er sånn. I så fall så burde saker og ting funke veldig mye bedre her. Jeg visste liksom ikke helt hva jeg skulle bruke, så derfor så har jeg Mudbricks med meg her. Men jeg tror jeg ønsker å gjøre det sånn. Det kan bli vakkert for min lille kompis her, som ikke er liten. Altså, det der må jeg gjøre noe med. Så da er tanken å finne på noe finurligst der. Det blir kanskje ikke bruk av mødgreiene her. Altså, her er jo Froglight Farm, så jeg kan bruke mine favorittlys. Som da easy-peasy blir dette her. Jeg tenkte sånn at man skal faktisk få et annet type tak. Det er jo fremdeles luftig og fint for han. Jeg har noen andre frender og venner her. Men de ønsker jeg å gi et eget hjem til, så da har jeg liksom en jeg kan besøke. Jeg vet ikke om han har et navn. Jeg savner mine innleggelser, ok? Så denne veien er jo fremdeles spesiell på den måten at jeg har renrasa Patrol i Vindicators. Du hørte riktig, så det er jo også denne verden veldig spesiell. Jeg savner virkelig når sånne ting kunne skje. For det var veldig spennende sånn sett. For at når du vet hvordan de oppfører seg, så plutselig så kunne de jo spåne. Og siden Patos er litt grann mer stille, så er det liksom nok tid til at de rekker å angripe alt det der. Det syntes jeg var megaspennende på den tid. Jeg velger å ha det sånn. Jeg vil jo mega gjerne kunne se min lille kompis her, som da ikke er liten. Jeg ser derimot et sted som jeg kan bruke litt mødde saker på. Det er jo bare et lite, enkelt hjem, kan du si. Så bruker jeg liksom glass på resten her. Er det være glassblokker? Jeg bruker glassblokker fordi jeg føler at det er litt tryggere enn glasspaint. Det er så lett å gjøre et uheld med glasspaint. Plutselig så lager du hull sånn som du ikke vil lage. Så jeg har alltid laget illager hjem med sånne glassblocks. Nå gjøres dette hjemmet også, hva skal jeg si,
Ikke så trygt for Golem. Så jeg vet ikke om de fremdeles gjør sin greie, egentlig. Altså om de kan slå i hjel ting gjennom én blokk, eller om Minecraft har endret på den regelen. Men i tilfelle de gjør det, så er ikke dette noe trygt hjem for han. Men det som kan gjøre eller redde i hans liv, er jo å ha carpets her inne. Og at han er jo en renrasig patrol pillager, som da betyr at Iron Golems ikke bryr seg på samme måten som de gjør med Raiders. Det er altså hans trygghet. Jeg tror jeg er veldig glad å ha det sånn her. For at det vil bli på sett og vis seende bedre ut. At eneste grunn til at jeg har så sinnssykt mye sugekjense overalt, er at jeg huet mitt klarte å tenke kjempefeil når jeg fikk vite om 1.20-oppdateringen. Så det jeg egentlig skulle gjort, var å holde på med bambu. Men det hodet mitt klarte å gjøre om til, var at det var snakk om sugarcanes. Og jeg drev jo og plantet sugarcanes litt her og der og overalt. Men det er jo bambu som trengs. Han her kommer nok ikke til å være så vanskelig, for han har jo ikke, så vidt jeg vet da, ikke noe kontakt med de som er der borte. Så ja, et illagerhjem. Det pleide å være en villager her, men det funket dessverre ikke, for det kødde til med farmen der borte. Det gjorde ikke det helt til starten han bodde her, men det liksom det kom etter hvert. Jeg undres nå, for nå ser det jækels mørkest ut der. At heller skal få lov til å få den veggen i Madbricks. Jeg elsker Madbricks. Altså, ja, det jeg allerede merker nå, er vel at det ikke legger like mye som det har gjort i lang tid. Så kanskje det der med å ha for mye spill har påvirket denne store verdenen, nettopp fordi den er så stor og sånn. Men jeg kan fremdeles ikke backup-save på PlayStation 4 her. Det går ikke. Så det er nok en annen type feil. Helt sikkert en bug. Fordi sånn har det faktisk vært en gang før, og så fikset Minecraft det, og da kunne jeg faktisk nedlaste last hope, men så ble det en forandring, og det gikk ikke an å gjøre sånne ting lenger. Ok, så det blir litt vinduer og stas her, men herregud, hvorfor holder du en fisk blant annet? Jeg vet ikke. Å ja, å nei, da kan jeg ikke fange dere for dere hører musikk. Åh. Vel, på en annen side kan jeg få det vekk fra musikken. Har vi fremdeles den der lydbuggen, eller? Jeg trodde jeg hadde festet disse eneste, men kanskje jeg hadde glemt det. Det er på sett og vis koselig å være tilbake i sin legendariske, spesielle verden, må jeg si. Sånn. Orker ikke at de skal være i veien. Så her har vi good stuff. Og nå har jeg den gamle kontrollen som ikke har så sterkt med eget liv, så det går an å jobbe litt mer safety-safety med min kompis her. Jeg undres sinnssykt mye på hva gutten min heter her. Ja, jeg tror han er en gutt. Yuichi. Så du er i alle fall en gutt. Og han er grei. Det er derfor jeg liker Patrol så godt, for at de har så spesiell måte å være på. Behave, hva er det på norsk? Kjassi det, jeg er ikke helt sikker. Oppførsel er det vel kanskje. Skal se hva er det jeg tenker på. Jo, jeg tenker ikke på carpets, men jeg skulle nok ha et par carpets der ute. Jeg tror jeg har kastet alt her ute. Altså, jeg må si at jeg liker det her taket på mange måter, for det er ikke stort, det sant? Så det gir så himla luftig følelse. Den der trenger man ikke bry seg om. Skal vi se hva jeg har her. Ok, så det legger jo litt, men det er liksom ikke mega ille. Jeg tror jeg bare skal hente sånt her. Fikse det der sånn, og se hva jeg kan gjøre. Hvis jeg får lov, så har vi litt light gray. Ja, så har vi dette tullelullet her. Jeg vet ikke om den funker lenger nå. Jo, jeg synes jeg hører noen døy der nede, faktisk. Å, ja, den funker på sett og vis. Ja, og det er det jeg mener med sett og vis. Reglene er så dumt endret at det går ikke an. Jeg er faktisk mega irritert på at Minecraft noen gang har endret på reglene på hvordan skal en village være for å kunne fungere med å spåne Iron Golems. Yes, we have still this bug. Og det ødelegger liksom effektiviteten, kan man si, til en Iron Farm.
For at hvis de ikke får lov til å spåne der de vil, så spåner de ikke i det hele tatt. Det er altså derfor det ser så rotet og stygt ut her. Det er så spesiell måte for at ting skal fungere på. Så det ser ikke ut som at de kan gå gjennom en sånn blokk. Men hadde det vært gjerde her, så kan de bare smekke igjennom. Det er veldig greit at han er så dum at han faktisk nesten går ut dit selv. Så fra å være meget effektiv og grei form til en skikkelig ueffektiv form. Og sånn er jo i Muddy Adjunct Tools også. Det er veldig sånn... Ting funker kjempedårlig der. Nå undrer jeg seg på om det har noe annet lurt gjemt her en plass. Akkurat. Jeg vil gjerne at han skal ha noen ting spesielt, du vet. Er alt det her? Nei. Jeg vil at han skal ha noen ting koseligt. Som jeg putter da karpets på. Hvis han kan gi han noen ting å sitte på i minste. Så ja, jeg vil jo kunne besøke han her da. For at hjemmet hans er akkurat lite nok. Altså, den kunne jo vært 8 blokker, men da er jo altså en viss risiko for at han ser en viss avstand som blir han sin. Så derfor så her døråpningen vil være. Derfor så er det 8 eller 7 blokker. Det er vel 1, 2, 3, 4. Det er 5 blokker, så det burde jo gå bra sånn sett. Nå vil jeg ikke kunne gjøre noen ting der. Jeg vil gjerne at han ikke tar turen ut, så kommer jeg selvfølgelig da til å bruke saker som den her trapdoren, blant annet. Det blir ikke så mye å gi til han sånn sett når hjemmet er så liten. Dette blir jo litt mix og triks. Det er ikke fint, men det kommer til å gi han en viss trygghet. Og siden han er alene, så trenger jeg ikke å tenke på at det er andre folk jeg skal se. Hvor er det crafting a la table? Jeg vil gjerne gi han noe annet spesielt også, og da mener jeg dette her. Eneste grunn til at jeg tar det begge veger her, er at jeg vil ikke at han skal se meg alt for langt unna. Og når tiden kommer, så kommer jeg til å gjøre sånn. Men ikke enda, for jeg vil ta han inn på en fredelig måte. Det at han bor alene gjør vel at forhåpentligvis ikke blir sint når han flytter inn hit. Det kunne han faktisk blitt ellers. Jeg trenger ett eller annet. Annet tre. Trenger tre carpets til, og jeg tror jeg så akkurat. La oss si at han får det her, faktisk. Så det er liksom hans trygghet, men nå glemte jeg likevel å gi han litt grann, møbler. Det er jo det jeg ønsker å gi. Og det var egentlig det jeg ville gjøre her, så la oss si at han... Man får bare late som. Jeg elsker å late som greier. Så han skal få et lite bord her i det minste, så man kan late som at han kan sitte her. Kanskje jeg til og med prøver å gi han en liksom seng. Og skal jeg gjøre det, så trenger jeg jo bol. Jeg får se om jeg har riktig type bol her, faktisk. Hadde jo vært hyggelig å gitt her noen ting koselig, liksom. Skal vi se her da, hva jeg får til. Så ja, jeg har riktig type greit her. Og siden det er dark, og man har sett at Woodland Mansion har gjerne liksom senger, hvor sengene deres er røde, så velger jeg å tro at det er favorittfargen deres. Oh my god, yes. Hallo, kompis. Et lite øyeblikk nå. Skal bare skrive nå. Så. Ok, back to the work. Så da vil jeg gi han en liten seng her, tenker jeg. Og kommer selvfølgelig til å få carpets oppå der igjen. En veldig liten seng. Men det funker faktisk. Så det som trengs er jo sånne der type carpets. Så gir jeg faktisk bare en sånn. Så får du bare kjøre på med det her. Og sånn her, liksom. Ja, hva? Jo, jeg gjør det i hvitt. Liksom. Det.
Så ja, det skulle vært puter og sånt, men det får liksom bare bli sånn. Det er hans safety, kan man si. Kanskje jeg like så godt bare kan gjøre det sånn. Så blir liksom bordet hans hvitt, så da har han en liksom-seng og alt det som trengs, mer eller mindre, for at han skal trives, for at jeg ikke skal glemme det der. Så legger jeg det der tilbake med wool, og så vil jeg gjerne gi han litt curtains. Liksom, hvorfor ikke? Ok, da. Så det der bergenske dialekten sitter hardt i fremdeles. Og så er jeg først hørte det litt for lang tid, så er det ikke sånn at det forlater meg så lett. Så dere vet jo sikkert allerede grunnen til at jeg kan slå over i dialekter. Har alltid vært sånn at det er lett for å gjøre akkurat det. Skal vi sjå. Hadde jeg faktisk flere sånne der uten at jeg så det. Og så ser jeg at jeg har jo litt sånne her. Man kunne gi han noen ting fint. Og så vil jeg gjerne se hvor mange jeg ønsker å bruke. Og så må jeg hente litt dye. Skal vi se og forlate sånn. Ok, så 1, 2, 3. Der kan jeg ikke gjøre det på grunn av den der. Så la oss si at det her er jo hans seng. Så da blir det 1, 2, 3, 4, 5. Jeg later som jeg har en annen type gardin til han. Så da gjelder det å finne litt grann dye som passer inn med det her. Få se hva jeg har liggende her. Jeg har vel kanskje en sånn sulkeboks med dette her. Men det her funker. Han er jo en gutt, så kanskje jeg slenger på med litt, ja, jeg vet ikke, sånt her. Så kanskje blau stripe til det andre. Her er det jo, finnes det jo faktisk en flower farm som jeg kan låne alt det der. Så man har jo liksom alt man trenger. Man har et så herlig liv her på Last Hope. Selvfølgelig så legger jeg jo litt her fordi det er fortet mitt, og det er veldig mye levende saker og ting inni her. Yes, tror dere forsto hva jeg mente med det. Så skal vi se her. Gir jeg noe gøy som jeg kan gjøre for han? Jeg tror jeg gir sånne der. Er det noe mer gøy jeg kan gjøre da med den? Yes. Det er det faktisk. Så da gir vi han litt spesielle curtains. Ja, det var ikke så dumt, men jeg tenkte på. Altså, det eneste som passer inn med curtains, er å gjøre sånt. Det er veldig merkelig, men det er liksom greien. Så, og så legger jeg tilbake det der inn. Å nei, nå gjorde jeg selvfølgelig hele bunten, sånn som det der. Skal vi se om jeg i det hele tatt klarer å bruke dette noen ting. Det er jo veldig koselig på leser. Det er det. Bare jeg føler at verden takler meg, så er det greit, liksom. Og selvfølgelig, jeg er jo veldig mye innpå med The Adventure. Jeg tror ikke det blir noen streamedag. Få se hvordan energien min er senere. Da. For akkurat nå så er den dessverre ikke bra nok til å kjøre på med en stream. Så jeg har jo veldig lyst til det. Jeg undres på om vi rett og slett skal kjøre på sånn. Det blir en liten innsyn der, og that's it, liksom. Og nå har jeg altså tre stykker igjen. Og da gjør jeg bare sånn. Jeg tror jeg velger å gjøre det sånn, for da ser det ut som at ja, han har klart en del, liksom. Og så er det jo det da å flytte min venn her. Ta med meg de her, så jeg ikke glemmer det. På samme måte at jeg har den nedi der. Er det her silke? Og det er så deilig liv. Her har man altså alt. Det som er lurt for meg, er jo å ha en sånn. Han må ikke ha kontakt med han, for han sitter i en båt, og han er veldig nær til hjemme. Så forhåpentligvis så blir han ikke sint på meg, for han er jo alene, så det burde jo gå bra. Så her har jeg fremdeles den. Dette her er jo fremdeles der, så ja. Det finnes sikkert noe jeg kan sette der når han har flyttet på seg. Jeg tenkte at jeg kan gjøre det litt små koselig her. Det er liksom hvorfor ikke. Og der er den stille dørklokken. Jeg elsker det. Det er en morsom greie å ha. Og siden dette er en X, så vil jeg ikke løslate han med den der. For jeg er veldig redd for å skade og uheldigvis drepe den her fine gutten jeg har her. Nå skal han få lov til å flytte inn. Det er så hyggelig å ha snille lille, ikke det sier bare. Så lenge det varer. Jeg undres bare om han forstår hvor jeg vil at den skal gå.
Noen er så greie og lette å jobbe med, andre er bare ikke sånn. Og han her hadde veldig lyst til å få seg et jentehøy. Vær så god, vennen min. Og så er det liksom min safety, og jeg ser at jeg trenger å kunne gå inntil ham på et vis. Da går jeg unna. Men han kan ikke, for han er mye høyere enn meg. Jeg vet ikke om det syns. Men pillelsere er så utrolig høye. Men villelsere er også høyere enn spillere, hvilket er litt rart. Så det betyr at de kan ikke gå under en sånn her trapdoor. Det er Jeg vet det ikke, rart, for at jeg har jo også et utseende som en villelser, så kanskje vi skal si farvel herfra. Ok, yes, og ha det bra. Og hjertelig tusen takk for at du så på denne merkelige lille videoen her. Ja, ha det bra. Ha det. Take good care.